det er mandag. Hvem er det som kan gjøre deg lykkelig i dag? Hvem kan gjøre deg lykkelig i livet ditt? Jeg er Heidi, jeg er sykepleier, og jeg snakker om hvordan tankene våre kan påvirke hvordan vi får det i livet. Jeg snakker om hvordan innstillingen vår er med på å hjelpe oss til å få det bedre. Eller verre, det kommer litt an på hva vi gjør med det selv. Og i dag så tenkte jeg at jeg skulle snakke litt om hvem er det som kan gjøre deg lykkelig? Hvem kan gjøre deg skikkelig lykkelig i livet? Hvis du ser på live, så skriv gjerne det under. Jeg blir veldig glad for det. Eller hvis du ser på opptak, så vil jeg også veldig gjerne at du skriver at du ser på opptak. Og har du noen ting du synes jeg burde prate om, eller at du er uenig, eller at du er enig, skriv gjerne det. Og det er veldig hyggelig at jeg får litt kommentarer. Hvem er det som kan gjøre deg lykkelig? Er det drømmemann? Er det drømmedama? Er det drømmejobben? Drømmelivet? Er det den nye sofaen, den nye bilen, den nye telefonen? Alt det her er selvfølgelig med på å hjelpe oss til å få det bedre. Det er jo ting som bidrar til at vi får en boost og at vi får det litt likere, men hvem er det som kan gjøre deg lykkelig innerst inn? Hva er det som gjør deg lykkelig? Veldig ofte så kan man oppleve, hvis man har slitet mye i livet sitt, så kan man oppleve at oi, endelig, nå har jeg det bra liksom. Jeg ble sammen med den jeg har drømt om. Vi har det sånn som vi har drømt om. Vi har fått det livet vi har drømt om. Og så slår liksom lynet ned i hodet, og man får det rett og slett litt vondt. Man kan oppleve en følelse av depresjon midt i lykken. Hvorfor blir jeg ulykkelig nå da? Hva er det som skjer liksom? Jeg har det jo så bra. Det som veldig ofte skjer er at hvis man har hatt det tøft og trasig i livet, så har man hatt noen runder frem og tilbake med seg selv. Og så tenker man kanskje at det er den ene personen eller den ene tingen som skal gjøre at nå blir det bra. Men så er det det handler om. Det er ikke noen andre som kan gjøre oss lykkelig. Det er bare du selv, egentlig. Selvfølgelig får vi det bedre hvis vi ønsker oss en kjæreste, da, og vi får en kjæreste som er god med oss og som vi har det bra sammen med. Det vil jo plusse på, det blir jo icing on the cake. Men det er det det skal være da, icing on the cake. Det skal ikke være hele livet. For da legger vi på en måte da legger vi alt vårt hell og all vår lykke i hendene til noen andre. Og det blir jo litt skjørt. Jeg tror at hvis vi skal ha det skikkelig godt i livet vårt, så må vi ha det godt med oss selv. Hvis man kan oppleve problemer med en partner da, siden man har hatt det godt lenge, og så opplever man problemer med en partner. Men så er det egentlig seg selv man har et uoppgjort greie med. Kanskje man har noe man bør jobbe med i seg selv. For eksempel det med å være her og nå da, det med å kjenne på at akkurat nå så er det fint, og selv om du kanskje ikke er akkurat der du vil være jobbmessig, altså karrieremessig, du er kanskje ikke akkurat der du vil være når det gjelder det med bolig, du er kanskje ikke akkurat der du vil være fordi du ønsker deg barn. Det er mange ting som gjør at vi ikke nødvendigvis er akkurat der vi vil være, helt 100% akkurat nå, akkurat ennå. Men betyr det at ikke vi kan være lykkelige? Der vi faktisk er, selv om det ikke er der vi vil være. Og hvis vi skal omfavne det med å leve her og nå, da, og kjenne på hva vi har her og nå, for jeg snakker mye om det der med å være takknemlig for det du har. Og så er det masse annet du kanskje heller ønsker deg, eller ønsker deg i tillegg. Så blir det så vanskelig å være takknemlig for der du er. Og så tenker jeg at, ja vel, skal jeg være takknemlig her da, så skal jeg virkelig ikke komme meg videre da. Det er ikke sånn det fungerer da. Hvis det er sånn at du klarer å være takknemlig for der du er, og for det du har akkurat nå, selv om det ikke er det du egentlig har siktet deg mot. Hvis du er et sted hvor du er misfornøyd med
tingenes tilstand. Husk at det tingenes tilstand du ikke fornøyd med. Det er ikke det andre, det er ikke den personen, det er ikke deg som er noe feil med. Men det er livssituasjonen. Og det er helt innenfor å tenke at den er ikke sånn som jeg vil ha den. Jeg vil ha et annet utgangspunkt, jeg vil ha en annen hverdag. Og det er veldig viktig å stikke fingeren i jorda og vite at ok, jeg har noe annet jeg egentlig skal. Og for å komme dit så må jeg liksom gjøre A, B, C, D og så videre. Jeg er jo der. Jeg jobber jo med flere jobber for øyeblikket fordi jeg skal ha en annen hverdag. Jeg skal ha mer frihet enn jeg har nå. Men da må jeg jo jobbe for å få det. Men det betyr jo ikke at jeg er misfornøyd her og nå. Og det er det som er hele kluet. For å få det man ønsker seg, så må man selvfølgelig gjøre noe. Men da må man kanskje passe på mens man driver og gjør det man vil, må gjøre for å få det man ønsker seg, at man fremdeles er glad for det man har i dag. Fordi det du har nå, det kommer jo til å hjelpe deg til å komme dit du skal, dit du vil. Det er jo verktøyene dine. Og det er viktig at du er glad for verktøyene dine, sånn at du kommer deg dit du vil. Det er viktig at du er takknemlig for det du har i dag, så du kommer deg dit du skal i morgen. Og for noen av oss, så må vi jobbe lenge for å komme dit vi skal. For det kan være mye personlig som vi sliter med. Det kan være lang vei å gå økonomisk for å komme dit man vil. Men hvis man er veldig klar på motivene sine og underveis er veldig klar på hva man faktisk er glad for, da. Sånn at veien blir fin. At ikke det blir et sånt, jeg er her, og jeg har det vondt, og jeg vil ikke være her. Og jeg har tenkt å knipe igjen øynene, helt til jeg er der jeg vil. Da kan det hende at det er en lang periode hvor du kniper og har det litt vondt. Eller har det veldig vondt. Det er ikke sikkert at det er så veldig smart. Det kan hende at det er lurt å lukke opp øynene, omfavne det du har i dag. Omfavn det livet du har. Må du gjøre et brudd? Aksepter smerten i bruddet. Vær glad for det som har vært og det gode som har vært. Og vær glad for det livet du har i dag. For å komme videre og for å få mer av det du ønsker deg. Da. Men det er bare du som kan gjøre deg selv lykkelig. Samme om det er partner, om det er jobb, om det er hva det er, så er det der det står på. For det er du som må huske å hver dag ha noe å være takknemlig for, eller å hver dag fokusere på det du har å være takknemlig for. Selv om du skal videre, selv om du er på vei et sted. Vi er alle sammen på vei et sted. De fleste er det. Hvis vi ikke da har satt oss fast i den gjørma som har preget livet vårt til nå, hvis vi har det sånn da, at vi har hatt det gjørme vi har baset rundt i. Hvis du sitter fast i den, og ikke kommer deg videre. Da må du begynne å lete etter noe å være glad for, altså. For det er tungt å bli der. Og da kommer du ikke videre. Hvis vi sitter fast i fortiden, hele tiden sitter fast i det som har vært. Hvis vi hele tiden på en måte lever med anger, skyld, frykt. Lever med vonde følelser for det som har vært i. Da blir det jo fremtiden vår så, for da kommer vi jo ikke ut av det. Hvis det er sånn du har det i dag, så vil jo, du vil jo dra det med deg, med mindre du klarer å være takknemlig for det du har i dag, som er annerledes. Skjønner du hvor jeg vil? Jeg håper det gir mening. Si fra til meg om det gir mening eller ikke da. For nå, av og til når jeg ikke har noen manus, eller ikke har noen notater foran meg, det har ikke jeg i dag, da snakker jeg meg rundt, og så plutselig så har jeg snakket om veldig mange flere ting enn jeg hadde tenkt jeg skulle snakke om. Tusen takk for kommentaren. Det setter jeg utrolig pris på. Det var veldig koselig, Ann-Katrin. Men jeg er glad. Alt jeg babler om på Facebook og Insta, det ligger i opptak på YouTube. Jeg blir veldig glad hvis dere abonnerer på kanalen min på YouTube. Det setter jeg pris på. Jeg prater de fleste dagene 10:30, og nå må jeg avslutte, for nå skal jeg på jobb. Takk for at du så på. Veldig glad i det.
glad for det. Ta vare på deg selv. Vær takknemlig. Finn noe ting å være takknemlig for i dag, så blir dagen i dag litt bedre også. Jeg er sikker på at du har masse å være takknemlig for. Ha en fin dag. Ha det.